Jørgen-øvelse. Jeg vet ikke hvorfor den heter det, men den heter i hvert fall det. Sett opp en sånn red cord eller lignende, som du kan ha beina i, cirka den høyden der. Sett beina i slinga. Og stå i push-up-posisjon. Gå ned på albuene. Gå ut. Opp. Opp igjen. Hvis du ikke klarer å gå opp og ned her, uten at det gjør vondt, så kjører du øvelsen herifra. Ut.